Jeg må skifte adresse, jeg får brevsetrett hjem til min far. Og jeg må nytt bankkort, på det gamle chipper slitt av. Passet mitt gikk ut på høsten I fjor, og hun må til veterinær. Hver vidige dag får jeg e-post fra noen med vedlegg og hilsen og spam til dessert. Jeg må begynne å skrive ned ting alle møter jeg har kolliderer. Og jeg trenger ny lader, selv om den gamle fin og fungerer. For den ligger igjen hos en venn av en venn, og dit vil jeg helst ikke reise igjen. Når skal en venn av en venn være grei, og la laderen sin stå I veggen hos meg? Vet ikke lenger til hvem.